Da vi nå på oppgave 4. Oppgave 4 ber oss om å lese en histogram. Ikke sant? Histogrammen viser aldersfordeling til befolkningen i bydel Sondre Nordstrand. Det vil si hvor mange 0-10-åringer finnes det i den bydelen, og hvor mange 10-20, 20-40, 40-60 og så videre. Og da blir vi bedt om å lese omtrent hvor mange innbyggere i Sondre Nordstrand er det mellom 20 og 40 år gamle. I en vanlig graf hadde vi gått her og sett at mellom 20 og 40 høyden ligger omtrent på 500, og vi hadde tenkt, ha, da er det 500 mennesker mellom 20 og 40. I en histogram, som vi ser, vi har forskjellige bredder i disse kolonnene våre i søylene. Og det betyr at bredden betyr noe. Så sånn som vi har snakket om før, her er det alle arealet som teller. Ikke høyden bare, men arealet av søylen. Og da tenker vi, ok, det er folk mellom 20 og 40. Da har vi 20 og 40. 40 minus 20, det er 20 år imellom de. Ok? 20 års aldersgrupper som vi har imellom. Og så husker vi at søylen var 500 i høyden. Ikke sant? Det vi skal gjøre da er å gange 20 med 500. Vi skal finne arealet av en firkant. Og da er det høyden ganger bredden, ikke sant? 20, det er bredden. 500 er høyden. Og da finner vi at omtrent 10.000 innbyggere er mellom 20 og 40 år i bydel Sondre Nordstrand. Sånn leser man en histogram.